mammaene, jentene i sju, vi er så kule, det skal dere få se. Husk at vi også 13 år har vært, og alt vi kan har vi dere enda ikke lært. Emilie, hun danser året rundt. Er det for å sjekke gutter, kan det være sunt. Hun er flink på skolen, hun har mye å si. Når hunden hennes kommer, da blir hun blid. Sonja danser hiphop, hun er morsom, hun er snill. Kikker litt på gutta, ja, hun får det til. Hun sier mye rart, det har vi alle erfart. Vi synger litt for Sonja, ja, det er klart. Amalie hele dagen synger og danser, hun er hyggelig og morsom der hun svinser og svanser. Hun sier ifra når hun synes noe jeg ikke er greit. Å løpe etter gutta, det er ikke teit. Hun reiser fort til stallen, hun digger det der. Hestene de elsker at hun passer de. Olivia, de digger deg, du gjør dem bli. Vilke, ikke ta oss med taekwondoen din. Du målvinner oss med sang som er fin. Hun er flink til å dikte, hun er morsom, hun er søt. Men når hunden hennes kommer, ja da blir hun blød. Jo. Anette, hun trener, er opptatt av kropp. Motorsykkel er kult, og rotter er topp. Hun blir ganske hissig, det vet vi alle sant. Hun blir kastet ut i vannet og svømmer over dammen. Yo! Synne spiller fotball og kjører nedover ski. Akkurat som mamma er hun ofte blir. Hun liker kule ting, så snøskutter og emse. At gutta digger henne, det er ikke rart det. Dance! Heidi, vi vet du kan synge bedre enn oss. Med jentegruppa 7, du drar gutta opp til heaven. Du eier en scene og er sykt god. Hva er målet ditt? Skal du på Broadway bo? Yo! Kristiane, hun liker å få det som hun vil. Alt hun prøver på, det får hun til. Hun passer på at alle andre har det bra. Slike jenter vil være mange av. Yo! Emma, hun dribler og skyter hele tiden. Sminke og gutter, det forventer til siden. Emma vil vinne, mesternes mester. Derfor hun hele tiden nye finter tester. Yo! Katty er vinsete, søt og blid. Hun er flink på skolen og har mye å si. Hun trives best blant venner og fotball. På banen er hun rå. Dødsrå, dødsrå. Dance! Har nok ikke tid, hun skal ri opp på ski. Og når hun lufter hunden, ja da er hun blid. Yo! Sonja, hun kan dikte mye bedre enn det her. Snill mot alle, den jenta er ikke sær. Hun er ærlig, hun er morsom, hun får oss til å le. Litt fnisete som fjortis, det kan alle se. Yo! Det er mamma av 7E, vi sier takk for nå. Lykke til videre, dere tror vi på. Hvis dere er flinke og øver alle sammen, blir dere like kule som oss. Det tror vi jammen.